Nu kommer sendingen med minnest. Jeg var nærke hittur Sven A.G. Ellefsen ur med veie. Satta sending. Jag var som sagt byggdaren från halvfjärs till fyrhalvfjärs och från sexhalvfjärs till furs. Te och ärende från sexhalvfjärs till furs var det särskilt två mål i gudstyr som är minnest fräst att vi struttes vid. Det ena att jag var utrattarhöllen, jag får utrattarhöllen av Giljanese. Det var ett kommunalt mål som Sik och Petersen hade vaxat öjligt via få upp av stanta. Det lukkade så att komma på plats vid tog och utrattarhöllen var så tydligen i nuschen allra först i fursen. Det andra målet här var Kåven, konservusvist i Kåven. Vi tar finns ju utan våra rådgjöva i Färjum, Torme och Dahl var blivit utan våra rådgjöva och har haft en fund här västra i Sandavai i Låsne. Först lite jag tog i funden någon som spurt i ord som fru alla i. Det var det att det kunde vara avvärt affärer under en nyköva fiskarbör. Det som man också har gjort var rågn, det var livor först och främst. Tälliga som kom att kvilla och hon som såg då i byggdaran och ta är för att ta upp att stanta. Jens-Erik Nilsen var limer i byggdaran, Eva limer i byggdaran och ångsväckna så fall till att hon var att arbeta vid Tumalen. Tävla så görs en verkattland, ser man vid utnavare stående, utnavare radioen. Tävla så spurningar hur detta skulle fortsatt. Och här var det så lätt att vi tog sig att få fortsatt från utnavare grunden. Menningagrunden och först och främst Einsutviklingsfonden. Danska Einsutviklingsfonden var en tyjande landgivare till förskar utan fyrtöker. Jens-Erik och jag var en affär och hos flera fonder vid Einsutviklingen i Silkeborg. Och som affär var vi vid Eisne och hittade folk i Nyborg, Afyn. Här var ett konservusvirke som kallades för Amanda. Og i Jögnum Johan Mortensen, Jamar, og Tryggva Johansen i Köpenhavn hadde vi finnet samband vi essa fyrtøkna i Nyborg. Birgit Danielsen var vi okkom. Talan var eisne om kvart at det her Birgit Kåven skulle gjøre slimer i fiskasølene, eller ikke. Så Birgit var vi okkom av fundet i Silkeborg. Ta seg okkara sak, Birgit var jo en høgt virusmette med år. Jeg husker at jeg kanskje en av mest honom for jeg takker at jeg er et næst jeg kom i døgnet vi er nere og få av fudging fra ensutviklingen. Det er et næst. Og vi finner fudging fra utenfor grunnen, og vi finner fudging fra menningagrunnen. Birgit sier eisen fra Birgit at han var egentlig yngre samer om vi kunne takast opp som limer i fiskasølene tog at han iveist kvart i fiskasølene. Det er en byggna som gjør det til at jeg bare til å selge konserver som färg ut i detaljhandlet som heilsöla av konserver. Så det enda vi tog är vi fick inte limaskap i fiskasölene, men vi fick just en avtal vid Amanda i Kerteminne som var en stor framlägare av råkna konserver och olivoreisen. Och där skulle så radio och sälja fyra åken. Så läs kom verkatlan i Ljusmalla och visste vi alltså byggt och började i framlägslo ta fisk i forsen. Samstarvet gick gott att börja vi. Men jag tror att det gick så illa att få araber då. Så lönsamme tja Amanda är vi uppe i Tjärminka ju. Och till att sända utländska råkning till färger till att framlägga. Och istället för att framlägga det i kerta minnet. Det blev minnet av och värt. Vi tog ju slut i att här träckte sig ur projekt. Men vi körde så några år att rätt. Intill till att stäcka upp. Och Magne Thomasen köpte det så från människagrunden som är givetvist att ta i ena för mitt och utla senast vi åt att göra. Medan du varst där Snärfrost köpte ditt flera skip. Ja, det var således att gamle Andras var det första rattliga skipet som Eva ville köpa. Gamle Andras var att ta uppstegar mitt i halvfjärsen. Olof Jensen hade lärt han bygga. Lunde var att han kom och flera rattliga ytla fyra ta satt i truschen. Och där hade vi laxa varje och mani evi gamle Andras och i några år sinner för Olof Jensen. Han var så upplagt av havna var, sjånebanken her i Ivetidjan.
Jeg minnes til at jeg husa i en dag jeg var i havn at vi da var spurt og kom fire om det var mulig å kjøpe han. Og jeg ringte så til Rasmus Olsen og sier hun at vi da var å kjøpe gamle Andras hvis man kunne få han til en rymelig prøys. Ja, det visste han ikke hvor rymelig prøys han var, men han ville jo også gjøre av 1.200.000 fire han. Og hvis vi kunne betale 20% kontant, så skulle vi få baten. Jeg visste at Sone Gardlukke, Sone Lambergjørgen, han er først en batja Ova Mikkelsen. Han er annars først en batja Gottfried Johansen, Vøreklett, vi lå inn under Førjen og vi snelle under Østlandet, vi flere jo her. Og hei, så var vi baten til Ova Mikkelsen, som kallet for Rønden Frøya, vi gøtt noen etter Vare. Og at han tar ikke hei noe kjip. Så jeg ringte til Sona om han ikke er hun at være vi til å kjøpe gamle Andras. Det er han hun til, og han visste i eisen om Magnus Hansen, Kjadavik Kjøkjastående, at han var lest hei hun, og at han var en gøyere maskinmøver. Vi spørte så Magnus, og Magnus hei hun, og vi sette så 4000 part vi trodger, og kjøpte gamle Andras. Det er for til Norra, vi gjennom beina veien, og han ble sandblaster og galvanserer over. Og vi sette oss 16 oljetrykksneller fra Bjartna og i baten, og atle var rekan, og på samme måte som taibatene ikke har gått for faktisk, hadde vi rekne. Vi lå inn om heste, Gødmon og Vare, og så en uslandstur om sommer. Det var så gjørst, vi fikk snellene og igjen, og så ned og der før, så velmannen er til Uslands, legger vi med ungen med ungen. Det var 16 sneller og 16 manns. Det var gjørt, det var fint, det fikk 120 tons, bare vi tar første turen, og det var så bøylig veia. Så jeg tar gav vel til eisen til kjipet, og man ikke fikk vel mot seg ord. Så var ferdig vi løgnet om heste, og vi gav noen om vare. Og det gikk funnet, at lærne, hvis det sleif av løgnene, jeg hadde en vei som er en tvei år i løgnene. Men så hendte jo til senest i halvfjersen, og mener det var at det gav noe veien ble vannet. Det ble ikke løftet, røgnet vi gav noen av ferdige lærne. Først om ferdige i Norge har vi vært frie for gav noen, og så var gav noen veien vannet fullkomlig. Ta lødde vi om og kjøpte laksaløyne. Så la oss at ta var det Østland om sommeren og laksaløyne om vetren. Jeg kom opp med 12 tonn av lakse, og det var gode priser. Den større laksen kostet opp med 100 kroner kilo. Det var vittlige lakser, så han fikk en bedre pris enn alle laksen som hadde kommet fram. Vi råk oss på baten fram til 1904. Du nevnte at du kjøpte en bad som et lakkaklett. Ja, lakkaklett kjøpte vi i 1924. Alberg svarer vi til at kjøpe Julianes, men yngste så at slippe bort rurater, og fele i kjøpte så han bort rur. Og han kommer så nye til møyen enn jeg fortalte i 1924, og forteller meg at strandingene som hadde kjøpt lakkaklett fra Gottfried Johansen, nå lyste han til Sølo. Og vi ikke skulle røyne å få han vester til Mjøvås. Og jeg var fremvis og snær for oss til han. Det er selvsagt større nå av å få han vester og kunne få han mer raver til Vistje. Det ble absolutt av å over, men selvfølgelig byrene ble også tungt, bare ikke åkken på avån. Vi fikk også trutjermann seg tre åkken, Elias og Frank Dam, Elias skulle være kokker og Frank maskinmauer, og så fikk vi Thomas Jakko av Løgmannsbø, som skulle være større med over. Vi var også rettelig nær vi at nå var det som vi skulle ta, men til man glad penger, oi, og jeg leier så for jeg nevnte noe snærfrost, om snærfrost ikke skulle være parter av fellene. Og det var så samtidig, snærfrost sette 400, det var 500 000 kroner i felleie. Snærfrost gjør det faktisk største parsteiere, men Alberg og jeg hadde så majoriteten allikevel, og som man sier, vi kunne råve hvis jeg kan ståa. Det var så ferdig fiskskap, og det gikk vel. Vi behilde å hende båten inntil 1906. Så hei han avrett 6000 tons av fiske til Snærfrost, og ta selte vi til han, faktisk så selte vi til Fjellleie til Vestmannar. Funko vel av pengene på trur. Snærfrost fikk 1.830.000 og i synpast, og vi funko eisene han ble vel på trur til okkara. Til vi er lotvis gjørst eisene tog at sammen Fjellleie hei finnje nutjan på at hvis det er en fyri Høafoss som der annars finko i 1904. Og der ville du så selja gamla baten. Her var vi flere eisen som hadde av og i at varveida han og i Sandavai. Alberg ville være vi, og var kanskje undangang med over til å få kjeipi i lea. Og her kom flere etter at Jens-Erik Nilsen, som alltid var av og i vinnerløven her vestre.
Han var nevnt av limer i Snærfrost og Øtlaerne som evig stjorde, bortsett fra de aller første årene. Da var Zacharias. Han kom så i nevnt av fire Zacharias. Det var ikke livende avhåver i Vistjen. Og han var eisen ved Giljanes, det var det største arbeidet her. Han kom så på og vi kjøpte og gamle Høafoss. Han og Alberg, Johans Nilsen, Jens Arne Thomasen og Jalkrim Jakobsen. Teibær skulle være avvika ved styrmenn og maskinmenn. Tannbateren fikk så navnet Norskjødna. Vi fiska og så rætjer vi til kjipen. Til at Jack Eisner gått av fiska, men en av årsøkene til at sangnefellet i Heisel var til at jeg ville ha et større kjip. Til at det er et rettelig lydig kjip at sikla så lenge lei som opp til Svalbard og Heimater til at jeg følte lengt høy til sikling. Tøy kjipet laste ikke mer, så vet du minst, cirka alt andre tanns. Et lag 140 kan skal ta i velvilde til. Så lasten var ui så lydig, og ta i ui så til landstyret som tok vi ui 45, åpnet i kjipapakkene hver ui der låte oppfyre og flyte flere rettstråler inn. Ta var vi i midten til som søkte å få utskiftskipet til et nytt kjip, et større kjip. Til jeg fikk vi så ikke løyve til, men vi fikk å vite fra Atla at om så vi at vi ville det, så kunne landstyret medvirke til å få en launching av kjipene. Det var så gjort, vi fikk å bruke litt til på fra skala, at lunge kjipet, sette noe brygg på kjipet, og noe trålspøl. Kjipet før denne skala, men ombyggingen tog inn tog, nek hvor langere tog inn vi tødde atle. Og i hans togene fære, så Jens Erik samband vi Ole Basse Mortensen, som var en velkjent med over innan Rætjevei, i Grønland og i Kanada, og vi får oss en avtale vi han, at det kjipet er livet til skala, så skal kjipet slippe å fiske i Kanada på kanadisk licens, og rinta at det er ikke alt fyrt her. Men som sagt, at det tok langere tog at ombygge kjipet inn atla, så Ole Basse for at avtalnast etter det nye kjipet å få det i vår, og vi fikk oss å kjirre han av senter, men det ble vi å dreie ut. Så vi var jo eisen selv sagt avtalner å få kjipet livet til Naskala, og han var ganske mer avtalen enn vi. Men kjipet blei så livet, og vi hadde fram ved CC-avtalene vi Ole Basse. Kjipet fikk så røntartur. Fikk til havna røntartur, fikk røyna hos jo maskina og alt her rykka i, men det som hender er til at omstøyringsgreien er rykka vi. Så kjipet renner inn i kajina her i havn, og fikk stavranskeia i stavne. Så kjipet måtte innatra skala og på landatter. Ta var han selv Ole Basse vi har missa tålet vi okko. Men det er nice kort nere på Hanna Boja, og fikk vi avtale hvis kjipet kunne være klart innan en av Viko og være ved, så skulle avtalen standa vi. Og det er nice for kjipet livet, kjipet for oss der, og kommer til Grønlands her som vi skulle teka reiskap og utgjør ombord, og fer til fiskeskap. Det er kastet så, og det som så ikke har vært til live, trålspølene fungerer slett ikke. Det var alt galt ved trålspølene, vi drar lykke og alle rann ut på de fleste skøyten, og så var jeg det. Det som vi selvfølgelig til var til at vi burde ha tid og tog til at rønt, men togjærpresset var så leis at man må simpelthen bare råkne i vi i kjøftene ved oss leie, men det var det så ikke. Så at ta minst i ålet var seg tålig, og vi måtte hjemme til vi kjipen. Det kom egentlig et av vi selvsagt. Det var så rønt å få kjipet ut og opp til Svalbard å fiske rætjer. Og det er nei så, jeg får kjipet ut etter, og kjipet var så rik enn i 2 år. Men det som hendte, til å si jeg senest i 88 år, det var det at rætjeprøyseren tog av fettla, oljeprøyseren var øyelig høver her oppe i Svalbard, og det var en ek av første rætjekjipene som kom i trobeleger, og her i midten var det hviteist i Norskjøtten. Så i 1908-1904 ta klara vi ikke meira å reka kjipi, og kjipi var så selt til Bornholm, fikk navnet Ocean Tiger. Ikke til Ole Basse av Bornholm, men et annet rettfelle, som eisne hei finnes fjord fastan i Kanada. Her var så kjipi rikki i flere år. Dette her er så senast i forsunnen. Og i 1903-1903, ta jo føringar færner at fiska i Altjava Sjekvi oppi i Barentshavn. Jens Elebrauer og tvei trutjer av treatvånen her i Mjøvei, Bjørn Vådal og Daniel Peter Nilsen, hadde kjøpt trålar i Kanada.
Det var nok mer leasing, om jeg så må si, enn kjeip, men det hadde så vært oppe i Barentshavn, og i alt jeg var kjeik ved sommer i 93, og det hadde gav en fiskeskap her oppe. Det var noe som er for å brettlaste sin direktør. Jeg gjør det sånn til samme, og leasa i en båt i Kanada, siste skip til de skipene som tar rundt og hadde finnet. De skipene som tar rundt og finnet kallast for Atlantic Jane og Atlantic Norma. Det er skip som er kjærstreie. Kallet just Atlantic Beatrice. Og Brynjolver Petersen ble kjipar, og opp i løgnkraugen. Jeg søkte jo min frøtensløyve til kjipen, og fått under førslag, men det kom så ikke på tal. Vi får så under Belize-flagget opp i løgnkraugen. Det har vist rett og slett at nordmenn tog seg tikkene av oss ned, og russer, selv om fiskarøyet, som sagt, fyrer tjekk vi alt kjøver tjekk vi. Det var selv sagt så leis at fiskeren som var fiskere var en parter av stånden og i Barentshavnen, og til jeg kom, jeg ble en parter av TSN-en, og til måtte så selv sagt reguleres nøkten av tog som fiskere var alt etter hos mykje, og i stånden den tolte. Så til jeg var ikke veldomt av nordmånden, og ble heller ikke veldomt av landstøren her i Førjen. Til jeg gjør straklige støler og agenger og åkken som fiskere her oppe. Særlig han i Gjørmo Boadel og taverende landstøvsmøver i Fischevinn og Malum var ofte han i at høyre og i fjellmiddelen og i høren året råttet. Uslender gjør det han en helt annen måte. De sendte sine egne skip opp i løgnekrautjen som heter her om Reivær Kattla og vunnet seg støv rettende og værende rettende oppe i Barentshavnen og på alt han fiskeskapen som de skipene lå til å gå i her oppe. Med en føringar som sagt, heller vil du reka okken bostur enn jeg tek okken under føreslag. Det har gjort det stegelig trobult at reka til kipene, årsaker av meldstrøv fra Norrmann, man slapp ikke norska havn, man skulle ha alle utgjør, alle olje og trådreiskap, hva det så var. Proviant skulle man få til havs, man slapp ikke landa i fyrjun. Vi hele tiden gjort det så mye trobult at jeg utgås for min part, vi gav oss. Vi hadde ikke kjøpt disse skipene, vi hadde kjartet det, lisa det, og vi avtalte oss og vi hendte kanadierne til Tafela i at de kunne selge skipene vi gjør, og skipene var selv til Uruguay. Og her var det region til fiskeskap lykket til i det, og er det fremvis. Og hvordan er Beatrice er stadigvæk til fiskeroi her nede i Uruguay. Vi hadde også gjort tveir gode saltfiskaturer. Sagt naturen var Sintra Pintje i første noen, så han var i sjokkavur som tar fyrre, men manager fikk så en nøklunda høyre, og jeg fikk Sintra av penger på sjur. Dette her er så vi i 3,5 og 4,5. 4,5 som er gavst vidt. Men så er det til at Albert Mortensen har funnet ut her at det ligger en hele flåte av sovjet-trollaren i Litauen. Nu var sovjetfärger i upplösning och fiskeflåten var lika som bytter ut och fiskeratten när vi har bytt ut och att det är imsk och förvärande sovjetstaten där. Här i middelen har Litava en rikva av trådaren och har fiskeratten det uppe vid Svalbard efter reaktion. Albert har så finns ju en främre av sin här att Jamar i Hull fyra sig att sin här och skulle lika som rota upp och ge sin här i Kleipetan här som kipen låg. Og tar vi å sinne til at leta omkran berbåtskjastra disse her trollarna. Jeg husker at vi vet at vi kunne fære å hitje på. Vi fære så til Kleipheta. Tar vi våre oppi og i barnsjævn og vi, Beatrice, hadde vi samband vi hendene her som forsvinner og kom vi olje og utgjør. Han var så eisende sinne over at hitje på at det er vi utgjørende til med litauske trollaren. Og vi var så her i en affær og gjør det av at vi skulle prøve. Så vi kjastra og Tvartrollar, Jens L. Kjartra 1 og E. Kjartra 1. De var ikke klasseier, så de skulle i gåsvis fyrbils klassast at synder her i vrede, og i gåsvis gjeras så fratt at klassen lät skipene sykla til fyrjar her som meningen var klassen til Leo. Jeg ble strengere klassen, den russiske klassen. Det var i gåsvis sagt her at hvis man var rein klassa på høyre fra den russiske klassen, så kunne man færa beinleis under det norske veritas. Klassen med å komme så vidt skipene til fyrjar, det ble silt heim. Det som jeg kjærte er kallet for Ariogala, og det som jeg selv kjærte er kallet for Alksnine. Skipene ble så partvis klasset i fyrjun. Alksnine ble fullt klasset i fyrjun, og tar for å fiske burfisk ved Alksnine her i Soratlandshavn. Men vi gjør av normalen er at Ariogala skulle være Rætjevei.
Så vi til klasse av skip, og man vank engine, og innan bors, her vestri, av min vei. Maskinen ble klasse, og for at hun har lir, men det ble kjærstreie, vi manning ulit av. Jeg ville at hun har lir, men takk for kjært og til aller, aller mest av kjølver. Høvesmotoren her skulle kruntavs akselen, her som leiene var fest av akkurat, jeg så etter. Det var blivet sentro på alt, og der fikk hun dreie det rundt medan akselen var ui skipen. Det var donalir til alt arbeid. Jeg ser at donalir trådmenn er snu. Men skipet ble så klassa innanbors, og i vangengen er av Mugai, skulle så sykla til Norra, der skipet skulle få akseltrekk. Men han var så mye strengere snir, klassa med æren, at skipet slapp ikke sykla etter fyr en sjøforbindelsen i døra etterhugt. Så vi tok å lukke skipet opp her i havn, og tjøkning og ventilene i sjøforbindelsen, så får vi ut til Ålesund av slipp her, og her fikk skipet akseltrekk, og så var ferdig av Rætjevei. Vi tatt finnes jo så mye av utgjør i Kleipeda, av maskindeilen og øren til rakstre av skipene selv, at tar man ikke at skipet skulle kunne være i sjøen og i et år. Brynjolvor Petersen ble så fiskeskipare, han ble avløstet av sonen og terja inni midtelen, og til før så av Rætjevei oppe i Svalbard, til jeg vel av fiske. Sånn her Arctic Marine, så det skal kalles fele, som vi samstår av vi oppe i Tromsø. Han syrte så fyrig at skipet fikk utgjør, og han tog så veiene, rækene, ombord av sønne skip og flottet det til lands. Det gikk fint at fiske, vil jeg si, men det viste seg ikke trobult å få penger hjem til ferger. Det var så løs at en parter av tog som var gjort i fergen, stod etter og skulle være galt i å forvente et fangst, som man sier. Jeg kan ikke ytterligere få peningen hjem, akkurat part, som man sier. Så ta i kjip i hevverklig fiskar og igjen i 8-9 måneder, og vi lukket som før at trøttast av oss ned. Så gjorde vi det av Brynjolvor og jeg at hørt djevast. Så han sylte kjipet til Oslands, her som jeg sylte til som vi tar vær ombord av Rætsjøen, og var en nordmann fra, at nå sølte vi her oppe, og be han komme til Østlands, og her var så gjørt opp akkurat midtelen av skinnen, og et rekt midtel bakker. Og jo nøkkelen da gav hun første eielse, halte jeg vi han, og han fortsette så vid kjipen hun at han var. Alksnine var i burfiske, og før sættene opp var jeg ikke var jo. Der heldte så tog kjipen hun gengen i et år. Bergkjipen ble så ivetisen av tølte ui kleipeta. Ta i tingene våre kommende på plass her. Så her er det lukket som et virvar, ta at vi var her ivrig. Og ikke visste hvor i åtte kvært, men jeg lukket altså teir som hørte å sitte, og åtta fyrir som kjipen hun hilde seg råva i vidammen, så mye at jeg kunne kjærte det ut. Ser jeg Donald Falk at jeg var ombord, Brunjolv var lett øyelig av at det er timeneisen som finkes vidt trådlig, og en føring var så alle tøyene tvær skiftest om at cirka fyri at det som var framlagt var samsværende tøy som nu kravdest. Da Ivan Johannesen var fiskemålare og er TV så var det at han var valgt i 4.5 samgånger mittel Jannarslåtsjen og Sambandslåtsjen ved Brynne og Tøyvelskein. Da let han Vobbingen innflytningsløyve til et oppekjøverskip. Jakob Olsen og Erer Saksaberg. Det var ikke en full nødabata kvota som Teifink og Makreli og Silt, men parkvota så la seg at de kunne reka skip, som oppkjøret skip. Teif og januarflokkeren før ur to samgångene, så Edmund Johansen som var løgmøver. På folkaflokkeren på, og Jan Petersen ble fiskemøller og her. Og jeg tar seg i ånd, sida vi igjen, at det er helt til at det var ikke mer rymlet at vi tar Vestre Finko, at lukna de innflytningsløyve fra honom som Vobbingar hadde finnet fra Ivan. Og det finner vi så. Vi finner de innflytningsløyve. Jekka sindri ytla er få fætru igjen i kjipi. Vi samrådde oss vi et hollengst fela, som kallas for Wilhelm van der Svan. Et lukka størt fela som fann det plass til dem som nu er i Kotlafiri og som Jens Hansen arbeider sammen vi. Det var jo alle de hollandske fjellene limer i en som de kallet fyrt og gro. Så arbeidet nok snakk sammen, selv om de kappet med å gå i nøren og ta det kom til fiskarøy. Og her var det så eisen i ord og gro. Og der var det større av å øye seg de her kvotene som vi hadde finnet seg fra Jon. Altså vi skulle slippe fiske silt og makrel og svartkjaft. For Jon rønte så rolig an jeg få føringer av fiske spesielt svartkjaft for at opparbeide og kunne noen rettende og er en svartkjaft den kom og være kvoteret av.
Det har vært tog samband med næsten at vi ikke finner etter løyv. Ja, vi samlet oss over etter her, og var kommet rettelig lengt. Men treden er som det er sett, og løyv etter akkurat tids, og herrer, og djinko, og nær, føreskare fiskevei løyv kav. For åkken og suttje, så er det en større spørning og kvart, og i avgjøre retteren, kommer vi åkere hånden og føreskare hånden. Det var ikke noe problem. Vi passet å gjøre bøyte noen at vi ikke skulle eie tvær tryngar av pastabrøven, men her skulle det suggeras at pasta eier av sottmålar, som gikk så mye nær at det ble en spørninger om vi kom at hava avgjøre retten om så være at jeg kom å standa av. Jeg halte vi da å sette samme vid hinskipen til døms Atlantsferien, som kom vestri vår, som eisne et annan hollandsk fjell av parter av Jackstone, hadde det kallast. Nå, men vi tiltok oss ut til at dette var kanskje a genga laugavan jo nær, så vi bakka vi ut. Men fink oss så samband vi et fjell av Østlandi. Ja, det var jo faktisk færd og trådde vi ikke, men fink oss så fætre bostøren. Vi kom tusk ned i eisne. Så at Jon var lagt der under nokså størst trusk fra hans her Berglandi, om så man sier. At han lært jo ikke etter løyve, og han sier så vi jo ikke at det var en togjærsrest og at Løyve fatt bostad som han ikke kjørte vitt. Det var galt han holdt og er det ikke ut av Ullasøk og 31. juli. Hvis vi ikke kjipet at det finnes, så råkner han ikke vi at han klarer at enda ikke Løyve. Og vi gjorde sånne avtaler at jeg trodde det bygde her i Østlandet om å kjøpe en trollare som har vært til å oppkjøre fiskskap i Marokko, men det var kallet over hjem og være av et til Østlands. Og skulle så leitja leiene innan mua av ena. Vi sa åkne ikke ære ut ved en å kjeba til kjipet, selv om det ikke var det beste egnet av kjipet. Men også vi at vi skulle då, vi kunne få hendre kvoten og få bundet her til etter kjipet, og så heldre røyne få ut ved et annet bedre egnet kjip. Vi var også til fiskap vid til kjipet, noen samfunn brev og sånne var kjipere. Så var det jo så lest at jeg kjip hei et veiløyve, og så gjerne hei da fiskeløyver, kvoter, til i det imiske fiskansløyene, så snakk. Da vi fikk fiskeløyven utskrivet, da hei landstørsmøyaren langt og bytt ut makrelkvotene til å ære. Men siltene hei han så mye til dere, at vi fikk gå 3000 tons, knapt 4000 tons av silt, men makrel kunne vi ikke få mer enn 200 tons, så vi tar det eneste han hei til disposisjon til å ære. Og så skulle vi få, ja, vi Saksaberg og Arietter. Vi får oss av makrelveien. Fra tog at vi hadde haft disse båtene oppe i Barentshavnen, hadde vi haft cirkene russere ombord. Og samfunnet vi har kommet til å kjenne, omkring av tegnene som har vært ombord her, som trollmaster, som de kaller det. Og her finnes det så vi kommer, det er kommet vi, disse kjipene, som vi hadde kallet for prestland annars. Vi får oss av makrelveien i trollet, når Ester gjør poklet ned til vi i august måned i 2015. Masser av makreli å få. Jeg ser 200 tonsene til å være beina veien. Nå har jeg kjipet ikke mer innfristninger orsko. Det var fristtrollere inn 34 tonsene døgnet, men til jeg stod bare å friste. Og jeg også har jo til å nå ta i disse makrelsendingene i vår. At den ene fiskefrøyngren som uttaler seg her, mente at makrelen lukket som tjej tids jo opp under fyrjun, fyrjun tar senast i nullen. Men dette var noe som sagt i tjej av fems, og hesen russen som var styr med oss samfunn, sier til at russar hadde fiska alla tvinna, fra at vi er en fiskemørs før ut, byrja av der sori i Norskjavnen, fyllt og makrelen opp etter, og fyllt noen helt opp mot Bærensjavnen. Der alltid finnes jo masser av makrelen. Vi finner så mye at de 200 tonsene blir oppfisket i tettjobbjørn, jeg kan få hva det er. Og jeg ber så landstyr om løyve til røntarfiske, bojere, så la oss at føringer kunne stodje at det var makreler å få kring førjer. Annars fisker vi de føreske kjipene makrelen til som de åtte bare fram i norske strånden og nede i Norskjøen. Nei, vi finner på fra landstyrene. Jeg fikk ikke ansøkene stående, jeg ikke har vært tøy, at Røndar var et makreli, og landstøyre tar vi brengtene for nordmannen. Så vi fisket av Meira enn til som vi hødde, og samtidig er avtalene som før jeg hødde vi norra, så kom Korel og Trajen. Og finnes så på om jeg kom til landsbeina vi gjør oss.
Ja, det skipet det var ikke det beste ekne, ja. Og så vi får jo holdt jeg for åkken et annet skip. Og det fikk vi så, og på den måten vi kjøpt om et utnære skip som Kristian Ljøsa og Helge Fossadel hadde også kallet for føringer. Og kjøpt om retten til Tøyfjelland, skipet kjøpt ble selv til Grønlands, og kjøpt så en nødabat ur Norra, sammen vidt Veimund Norskund, fyrtøkken. En som kallas för Global och en rejaröje som är i åtta, en utnärbart skipare som heter Fisko i Norsjö om vit utnärbart och sälta. Det var alltså ett utnärbart skip faktiskt, kjölt Vaje Löjve var ett utnärbart skip, men vi flott oss och siltena och makrelen i vårt här skipet och skulle så kalla Prestland och Rätsjövaj. Det gick så inte till att det var inte så glädje för det här, detta byggvi som vi hade köpt skipet från och ville ha skipet att vara ankt. Det var så tvang og enda i omvegis Fuglafjør i Klagsvig. Kjalt veieløy vi under to skipen og enda i så i Klagsvig, Kjærens Hansen og Godlaksen. Skipet kjalt ble selv Estlands. Jeg mener at det veieløy vi ser man vi flere øren over grunderløy under to større trådlæren som Kjærens Hansen kjøpte, ser man vi røkke og har sinne av fiske svartkjaft og fremleie så rimi bortsett ur svartkjaft. Vi tatt oss etter her skipet, ser man vi normalnån, og skulle så få vevna vidt til kvoten, altså Jan Petersen i Sunnare tog i hei sett og kunne i utsikt. Men Jan var så færen fra som landstyrsmauer, og Jørgen Niklasen var blevet landstyrsmauer i Fyrsvindmalen. Og her var nok lagt så mye av trusti av Jørgen, det skal jeg så ikke si at så vi er, men hvordan så er, så kunne vi ikke komme til jøkken om vi har fått hakka makrelkvotene, men vi var bunt ned nyere, og jeg sier her 200 tonsene. Som vi hadde finnet først og er. Så vi hadde bare 200 tons av makrelde, vi hadde silt, og jeg tog at skipet var et utnavet skip. Og utnavet skipet i Sunnare tog, for det finnes jo opphøtting av stål, og på den måten at det var rysen før skulle skjekke, men det finnes jo enda hjelp for at halte seg borte, og ikke hadde løyve å komme i før skulle skjekke fiske. Annars hadde utnavet skipet finnes jo vel av kvittingsbrevere i døyben og middelen Skyvabanka og Førjabanka i flere år. Men menn mente at det gikk ut i vår husestånden, at det var omidje av husmurti og middelen. Det satt så fiskefrøyngere i kostsver ikke at så vi er. Men her var så lovgivet så leis at uten av skipene skulle holde seg bort til førskunns jekve, og det som løy var i kostsver, det var til at det var eisen lovgivet såleis at det heldig skulle slippe landa utnåver fisk i fyrir. Og dette skipet tjokken var så skrasett som et utnåver skip, så vi slupp på å fiske silt og makriell, det kom vi så landa i fyrir, men det var ikke nekka seljur marknad av fyrir to i toa, det var oppsjåver hvis ni ikke kom. Så vi landa av til i norra, men vi hadde eisen rett til å fiske svartkjaft, og til fiske vi rettelig nekve av Vestanfyr i Urland, og opp til at svartkjaften kom i Føreskanskjeg. Ta slupp vi ikke langt, tror jeg at vi som sagt slupp vi ikke å fiske inn i Føresk Fiskemark. Den svartkjaften som vi fisket av Vestanfyr i Urland, første part av Vertøyene, han slupp vi heller ikke land i Føreskjøen, så han måtte vi land i Danmark. Og så var vi deisende av Udnavarvei i Tobus, tog en være på det beste, så det gikk funnet det første årene. Vi tog kvotene som vi hadde og funnet det gikk og gos vi er. Men som fralegg så kom restriksjoner av utenarveiene og innasjonen og føreska kvotene og minkeie. Så det minkeie med som borte i Øntsje. Så hadde vi bare, jeg sier her, 200 tonsen av makrelle, og vi hadde til 3000 tonsen av silt om fra svartkjaft, og det ble for lite til at reka det kjipet vi. Og samstundet som vi sier der i byen, så var det her nordmennene som vi hadde arbeidet sammen ved i Hampa, men kom det utrolig at vi hadde fusioneret sammen ved en større laksafyrtøk. Den ene fellet som vi hadde arbeidet sammen ved, fremleite oppkjøret fisk til mjøl og hadde innfristinger vist til reisene. Den hadde så fusioneret sammen ved en større laksafyrtøk. Og i hese togene tog og i laksa eldningen kom og i trobeleikar bæg i fyrjun og i norra kom og tar eisen i trobeleikar. Til å fjellet i forfallet faktisk. Men tar høttes og møleikar å få ut ur togfallettbjonen til som tar hadde ått framman undan. Vi tar i treid at jeg kunne reise nækka av penig. Og tar kom så til okkara og jeg tog at kvotan var blivet så lytel som hun er
så hilde vi til atler at det var reiligast å selge. Vi selgte også det som vi er, og vi fellet han av fiskeratten. Jeg bjøvde ut til Anfinn Olsen og Gøtemennene. Der kom vi til bedre bånen Gøtemennene, og kjøpte også det fiskeratten. Norrmennene fikk også reetablere seg her i Uri, og vi fikk også noen røyre bort til jord. Hvordan er det dette skipet? Det kallet seg Krona. Og dette her veieløyve ble så grunderlig under nuværende Thomas T. Det er bygd noe nytt skip, og mener jeg løte sammen veieløyve som Teirhøyde jo kjøpt Saksaberg fra Våpingon, og løte så til sammen vi løyven under Finne Fruja, og bygd en nytt av Finne Fruja. Så det er at Saksaberg tar ikke her i nækka løyv. Dette løyv ble i første omfære grunderlig under Saksaberg, og sætene under Thomas T. Så vidt jeg har forstått. Det her vi er så fyrt så vidt min lovtøkka i førskare fiskevinn. Og ble det ikke etter det sammen om på? Jo, det er vi er så mye etter at man fikk dekka til aller fleste av den effektive vedhaldsforpliktelsen som man har på at det er her oppe i døgnet, så her togene. Men ikke alt, ikke alt. Men det kom så på plass, spekuleren. Hatta var sendingen med minnest. Jeg var nærke hittet Sven Åge Ellefsen ur med veie. Hetta var satta sending.